Hei, og velkommen til denne forelesningen om regnskap. Vi skal ikke snakke noe om hvordan regnskap føres. Vi skal snakke om det å forstå hva tallene i et regnskap betyr. Altså identifisere nøkkeltall og vite hva det betyr. Denne forelesningen dekker kompetansemålet at eleven skal kunne lese regnskap og nøkkeltall for å vurdere en virksomhets lønnsomhet. Jeg skal ta det litt videre, for jeg har også lyst til å snakke litt om likviditet og litt om soliditet. Videre så skal jeg også si litt om hvordan man kan bruke regnskapsmessige prinsipper til å vurdere bedriftens bærekraftshandlinger eller hva bedriften har gjort i forhold til bærekraft. Det kommer jeg litt tilbake til. I denne forelesningen så er det en god del nøkkeltall, nei, en god del begreper som er viktig å kunne. De ser du på tavla nå, det kommer flere, men dette er liksom det grunnleggende. Jeg har lyst til å begynne med å snakke litt om hva et regnskap er. Veldig mange av dere har kanskje drevet ungdomsbedrift som en del av entreprenørskap og bedriftsutvikling, en fag. Da vet du på en måte hva regnskap er, hvordan man jobber med det fra dag til dag, og hvordan regnskap føres. Jeg kan dra det her litt videre, men jeg kan først liksom prøve å sette noen ord på hva regnskapet inneholder. Et regnskap er altså en oversikt over inntekter, kostnader, eiendeler og gjeld. Inntektene inkluderer jo for eksempel vareslag, altså penger som kommer inn i virksomheten. Kostnadene er alle utgiftene som virksomheten har. Eiendelene er ressurser som virksomheten eier, for eksempel bygninger, maskiner, penger, varer på lager. Mens gjeld er de forpliktelsene som virksomheten har, som for eksempel lån eller ubetalte regninger. Man kan si at et regnskap består av to ulike komponenter. Det består av en balanse. Balansen, den er et øyeblikksbilde som viser den finansielle stillingen på en bestemt dato, for eksempel 31. desember. Balansen viser eiendeler, det virksomheten eier, og gjeld, altså de forpliktelser bedriften har. Den andre komponenten i regnskapet, det er resultatet. Resultatet viser den økonomiske utviklingen mellom to datoer, eller hvordan fortjenesten i bedriften har fremkommet. Så resultatet gir innsikt i virksomhetens lønnsomhet. Regnskap er et veldig viktig verktøy for å vurdere økonomisk utvikling og den økonomiske stillingen for bedriften, og regnskapet brukes ikke bare av bedriften, men brukes også av potensielle investorer, myndigheter for å beregne skatt, ansatte, kunder, leverandører, banker, altså brukes egentlig av alle som har noe med bedriften å gjøre. Det er en tett sammenheng mellom budsjett og regnskap. Budsjettet er jo planen for fremtiden. Viser hva du forventer av inntekter og kostnader i en bestemt periode, for eksempel i et år. Budsjettet sier da liksom noe om planene, og er på en måte en antagelse også om hvordan regnskapet kommer til å se ut. Fordi regnskapet derimot viser det faktiske. Budsjettet viser hva du tror, regnskapet viser det faktiske. Så i en bedrift så lager man budsjett og publiserer det starten av et år, for eksempel i november-desember for det kommende året, mens regnskapet gjøres når året er avsluttet, altså siste dato i regnskapet er 31. desember, og så gjør man ferdig regnskap, og så kommer regnskapstallene etter hvert. Sånn at budsjettet er planen, regnskapet er resultatet eller fasiten. Så veldig, veldig tett sammenheng. Og begge er veldig viktige verktøy for økonomisk styring og beslutningstakning i virksomheten. Fordi da ser man om man er god til å planlegge om ting har gått som det skal, og hva man har av penger innimot neste år. Nå er det ikke sånn at bedrifter ikke vet hvordan det går sånn regnskapsmessig før året er over, fordi man får jo rapporter hver måned egentlig, men det endelige regnskapet avsluttes 31.12. som regel. Når man da skal vurdere bedriftens økonomi, så er det flere ting man kan se på. Dette her kan være litt komplisert, og jeg skal ikke på en måte gå sånn superdetaljert fram. Så her må du kanskje finne noen andre kilder, spesielt for å huske begreper og hvilke krav som stilles til ulike nøkkeltall.
For å vurdere bedriftens økonomi det tre hovedspørsmål vi må stille. Vi må tenke på hvordan går økonomien I bedriften, altså tjener eller taper bedriften, hva resultatet? Så må vi se på bedriftens soliditet, altså hvor god bedriftens evne til å tåle et tap. Og vi må se på bedriftens likviditet, altså hvor stor bedriftens evne til å betale sine regninger når regningene forfaller. Og grunnlaget for å finne ut av dette finner du I regnskapet. Men her det viktig å tenke at disse tallene et øyeblikksbilde. Så det viktig å se på utviklingstendensene I bedriften, altså går det bedre eller går det dårligere enn det gjorde I fjor eller forfjor, og se på hvordan andre sammenlignbare bedrifter gjør det økonomisk. Gjerne noen sånn bransjetall, sånn statistikk, for eksempel fra Virke, om hvordan det generelt sett går I en bransje. For det første så kan vi se på resultatregnskapet og balansen. Altså vi kan finne ut inntekter, kostnader og resultat. Man ser her på eksempelet at regnskapet 2022 og 2023 så ser man at det en endring. Bedriften har fått høyere inntekter, lavere kostnader, men resultatet har sunket litt. Så ting skjer som gjør at resultatet blir påvirket, og det kan du lett lese gjennom å se på inntekter og kostnader. Så spørsmålet da, hvordan skal du klare å finne ut det her for en bedrift? For du kan jo lage det på en måte, men for alle aksjeselskaper og en god del andre bedrifter også, så finnes disse tallene på internett. Hvis du, og dette kjenner du sikkert til. Hvis du går på proff.no, så kan du finne de økonomiske nøkkeltallene til så godt som alle bedrifter du interessert I. For der regnskapstallene publisert. Der kan du finne egenkapitalprosent, driftsresultat, gjeldsgrad, egenkapitalrentabilitet, totalkapitalrentabilitet og likviditetsgrad 1 og 2. Alle tall som du har lyst til å vite noe om. Jeg kan si litt om de forskjellige tallene. Egenkapitalprosenten viser hvor stor egenkapitalen I prosent av totalkapitalen. En fornuftig egenkapitalprosent I en bedrift 30-35%. Det liksom tommelfingerregelen. Driftsresultatet viser hvor mye man har tjent det siste regnskapsåret. Driftsresultatet altså inntekter minus kostnader. Driftsresultatet bør jo selvfølgelig alltid være positivt, så man bør gå med overskudd, og kanskje et godt driftsresultat ligger på sånn pluss minus 10%, men det avhenger veldig av hvilken bransje du Altså en stor dagligvarebutikk vil ha kanskje et driftsresultat ned mot 5% og være fornøyd, mens en restaurant vil kanskje ønske å ha et større driftsresultat, fordi det større risiko forbundet med å drive bedriften. Dette må man sammenligne veldig nøye med hva som gjeldende tall I bransjen. Så kan man se på gjeldsgraden. Gjeldsgraden sier noe om forholdet mellom egenkapital og gjeld. En god gjeldsgrad på under 2, det altså et forhåndstall. Har man høyere så har man for mye gjeld I forhold til egenkapital, og har man lavere så det bra. Da kan man lett betjene sin gjeld. Rentabilitetstallene, jeg skal ikke forklare forskjellen på de to, men rentabilitet dreier seg om avkastning på investert kapital. Hvis man setter pengene sine I en bedrift, så ønsker man jo å tjene noe på det som man investerer penger I bedrift, for eksempel kjøper aksjer, så ønsker man å få en avkastning på aksjene sine. Man ønsker å tjene noe. Så rentabiliteten må være høyere enn den renten du kan få ved å sette pengene I banken. Sette pengene I banken jo trygt og godt, du vet renten du får, og banken går sannsynligvis ikke konkurs og pengene dine blir borte, så du vet at pengene dine vil øke litt grann hele tiden. I en bedrift så det jo en større risiko for at ting skal gå dårlig. Så man sier det at en god rentabilitet hvis man kan få bankrenten pluss en viss risikomargin, og den risikomarginen avhenger av bransje, men man vil jo tenke at I hvert fall 10% risikomargin bør man ha. Så hvis man kan få 5% rente I banken, så bør rentabiliteten I bedriften være I hvert fall 15%. Det som viktig å merke seg at egenkapitalrentabiliteten jo rentabiliteten på den innskutte egenkapitalen, mens totalkapitalrentabiliteten rentabiliteten på all kapital, så både egenkapital og gjeld. Og totalkapitalrentabiliteten skal alltid være lavere enn egenkapitalrentabiliteten. Det motsatt, så har man mer I gjeld enn egenkapital, og det ikke særlig gunstig for bedriften.
De to siste likviditetsgradene viser om bedriften har penger til å betale regningene sine, rett og slett. Likviditetsgrad 1 skal være 200%, likviditetsgrad 2 skal være 100%. Forskjellen mellom de to er at i likviditetsgrad 1 så trekker du varelagret ut fra omløpsmidlene. For likviditetsgradene har noe med omløpsmidler og kortsiktig gjeld å gjøre. Hvis du trenger formler for det, så for eksempel fiken.no har gode forklaringer på disse begrepene. Så det man da skal gjøre når man skal lese et regnskap, det er jo også gå inn på proff.no. Her har jeg tatt frem parfymlikjeden Fredrik og Louise. Da får man opp de tallene her. Og her ute til venstre, altså her, så står det på en måte en slags oppsummering av nøkkeltallene, som viser om de er i grønt, gult eller rød zone. Så har man liksom de på midt på her, så har man de sentrale regnskapstallene, så må man da vurdere de i forhold til da de nøkkeltallene man skal vurdere. Hvis man går litt dypere inn i materien, her ser man jo for eksempel også da driftsinntekter og resultat, altså driftsinntektene til Fredrik og Louisa var 798 millioner kroner, for alle tallene her er i 1000, og de tjente 8,7 millioner i 2022. Så her kan man på en måte finne ut mye om bedriften, og man kan gå enda litt videre ved å se på alle regnskap, eller se på nøkkeltallene, så ser man da at man kan få også utviklingen over tid, altså her ser man at 2018, 2019, 2020, 2021 og 2022, og her ser man hvordan rentabilitet, resultat, egenkapital, rentabilitet, likviditetsgrad 1, egenkapital og gjeldsgrad har endret seg i løpet av de årene. Så da må man gå inn her, vurdere de ulike tallene i forhold til hvilke krav, hva som skjer i bransjen og så videre, og gjøre sine vurderinger utifra det. Her ville det jo kanskje vært naturlig også, hvis man skulle sammenlignet, også for eksempel sett på parfymerikjeden Kicks, som ligner ganske mye på Fredrik og Louisa, eller begge deler, hvis det går an, også se litt på bransjetall. Da skal vi over til noe helt annet, for hvordan kan man vurdere virksomhetens bærekraft? For det kan man også gjøre på en litt sånn regnskapsmessig tilnærming. I et regnskap så kan man si at man kan ha en trippel bunnlinje. Man kan rapportere økonomi, det gjør man jo sånn tradisjonelt gjennom regnskapet, men man kan også rapportere miljø og klima, og man kan rapportere den sosiale siden av det å være en bærekraftig forretning. Det kalles trippel bunnlinje, og det er et konsept innen bærekraftig økonomi som tar hensyn til de tre ulike dimensjonene som jeg nevnte, sosialt, miljømessig og økonomisk. Sosiale bunnlinjer handler om hvordan bedrifter påvirker mennesker, inkluderer ansattes trivsel, arbeidsforhold og eksterne forhold, sånn som om kundene liker bedriften og samfunnets på en måte, holdning til bedriften. Så sosial bunnlinje handler om å skape en positiv innvirkning på mennesker og samfunnet rundt. Så her kan man jo for eksempel snakke om sykefravær, hvordan man støtter lokale fotballelag med drakter for eksempel, som sikkert mange av dere har hatt hvis dere har spilt fotball opp gjennom årene. Så den type ting kan man rapportere i den triple bunnlinjen. Det miljømessige fokuserer da på påvirkning av natur og miljø, inkluderer ressursbruk, avfallshåndtering, klima, gassutslipp, forurensning sånn generelt. Så det handler om å minimere negativ påvirkning og fremme bærekraftig praksis. Man kan altså si at man har vært flinkere til kildesortering, brukt mindre ressurser, altså brukt mindre strøm for eksempel, sluppet ut mindre til miljøet, den type ting. Og den økonomiske bunnlinjen er jo det som man normalt sett ser på. Man ser på økonomien i bedriften. Og det er veldig viktig å vite at når man tenker bærekraft og bedrift, så tenker man veldig ofte miljø og klima, det som den blå, det er liksom det som er tingen. Men bedrifter kan ikke drive bærekraftig og redusere for eksempel sine miljøutslipp uten å ha økonomi til å gjøre det. Og bedrifter kan ikke drive godt uten også å ta et sosialt ansvar. Så det hjelper ikke om du ikke forurenser hvis du behandler dine ansatte dårlig og ikke betaler ordentlig lønn, for eksempel. Så disse tre henger veldig, veldig tett sammen, og alle tre må være på plass for at bedrifter skal kunne yte god bærekraft og fremstå som en bærekraftig bedrift.
Hvordan får man til dette? Jo, da bruker man et begrep som kalles Key Performance Indicator, altså KPI. Det en metode for å undersøke liksom ytelsen og suksessen til en bedrift, og liksom noen sånne indikatorer eller nøkkeltall som bedrifter kan bruke. Så man kan liksom identifisere og måle bedriftens nøkkelindikator, altså de tallene som viktigst for bedriftens vekst. Altså hvis bedriften har en utfordring med det å forurense det eksterne miljøet, så kan man på en måte gå inn og så være nøye med å måle det. Mens hvis man har sliter med økonomien, så kan det kanskje være de tingene som liksom de viktigste nøkkeltallene i en periode. Så hvilken KPI som dette forkortes med, som viktigst for en bedrift, varierer fra bedrift til bedrift, og avhengig av hva som viktig for suksess i den bransjen man i, og hvilken målsetting bedriften har i sin visjon, forretnings, det og sine overordnede mål. Og KPI-er viktig fordi de gir en oversikt over hvordan bedrifter klarer seg på de områdene som viktigst for bedriften, og viktigst for at bedriften skal kunne vokse og oppskaleres. Som dere vet så består FNs klimamål av 17 bærekraftsmål, og under de så ligger det egentlig 230 KPI-er fordelt på de ulike bærekraftsmålene. Og det på en måte gir et rammeverk som bedrifter kan bruke for å få innsikt i hvordan de skal håndtere viktige bærekraftsspørsmål. Og dette finner man i noe som heter Global Reporting Initiative. Og kunne masse om det å gå langt ut av hva man skal kunne i entreprenørskap og bedriftsutvikling. Men man interessert, så kan man på en måte se der, og så greit å vite at dette her ikke sånn tilfellig som bedrifter finner ut. Og der kan man finne at på en måte ting delt opp i universelle standarder, sektorstandarder og mer sånn emnestandarder. Sånn at man kan jobbe veldig sånn systematisk og rapportere på områder som også andre bedrifter rapporterer, sånn at man kan sammenligne seg med andre bedrifter. Men dette her noe man skal liksom ha i bakhodet. Man interessert, så kan man selvfølgelig fordype seg litt mer, men jeg tror dette det man på en måte trenger. Så rapporterer man inn de områdene som relevante for bedriften, så har man en trippel bunnlinje, man viser bærekraftsengasjement og tar bærekraftsansvar, og man kan lett sammenligne seg selv med andre bedrifter.